Hvor lenge skal jeg ligge sånn? Du. Så deilig da. Det lukter vondt. Det gjør det. Det lukter som sjøalger. Denne masken er kjempebra. Ok. Jeg lover det. Bare se etterpå. Fin ut for. Men det er ikke så ofte jeg har mulighet til å ligge sånn, så da vet du. Ok, hva gjør vi nå da? Gi deg! Kan du ikke bare slappe litt av da? Ja, men herregud! Du har så mange rare fikse ideer! Jeg kan ikke gi deg. Det er ikke koselig å bare være liksom, sammen med meg. Nei, nå er jeg ikke koselig. Hysj. Nei, du kunne jo slappe av med en Andreas. Ok. Det er så for sånn ut. Er du sjalu? Nei. Kan ikke vi gjøre litt sånn? Hør nå. Jeg har hørt det sånn. Kanskje du gir deg? Ja. Må du leke hele tiden? Nei! Jeg leker jo ikke. Jo, du må leke hele tiden. Alt er lek. Kan jeg åpne opp øynene? Ja. Du, jeg bare vasker av meg den dritten her. Du, lukter skikkelig. Kanskje du svarer meg på det spørsmålet? Hva da? Men liksom, hva skjedde med deg og Andreas? Jeg vil vite fra. Det er liksom bare... Skjedde alt, liksom. Louise, gutt da. Ja, du kan si det til meg. Si hva til deg? Jeg har jo steiner. Ja, men jeg har ikke lyst til å si det til deg. Skulle dette være en sånn avslappende greie, eller skulle det være en sånn her... Ja, det skulle jo da, før du begynte å le av alt sammen. Ok, sånn. Nå tar vi det veldig seriøst, og så slutter du med det der tullet. Kom igjen. Nei, vet du hva? Jeg går og vasker meg, altså. Det er ikke noe sånn lenge. Du kan ikke engang... Du kan ikke engang si det til meg. Si hva? Hva godt skal komme ut av det, da? Hallo. Louise. Ja, skal du treffe hverandre flere ganger, eller? Jeg har steiner. Hæ? Du, herregud, etter alt det jeg har sagt til deg. Ja. Hæ? Etter alt jeg har sagt til deg. Etter alt jeg har sagt til deg, så kan du ikke lenger si til meg. Jeg ligger jo ikke med steiner lenger. Nei. Nei, men slutt da! Det er ikke noe morsomt. Det er faktisk litt morsomt, og du er litt søt.